Skal vi bare legge stunden videre i Herrens hender. Takk, Herre, for det du allerede har møtt oss med. Takk for at du er her. Takk for at du vil være med oss. Takk for at du vil at vi skal bli kjent med deg. Og du har et ønske også om at vi skal gjøre deg kjent, så flere kan få del i din store frelse. Vi bare legger stunden i dine hender. Hjelp meg og hjelp forsamlingen, at dette kan bli noe som kan bære frukt, at det kan bli noe som kan få evighetsbetydning. I Jesu navn. Amen. Ja, det handler jo om selve saken, det som jeg skal snakke om i dag. Det er jo oppdraget vårt. Det er jo det, det har Gud lagt litt på med å snakke om nå. Og det har jo i grunn vært det som har vært gjennomgangstonen nå i dette semesteret, at vi må forvalte det Gud har gitt oss, talentene, vi må være hans vitner. Og har Jesus fått hele hjertet vårt? Og så fikk vi høre forrige søndag om denne jenten som hadde, den lille jenten som hadde et stort budskap. Og så har du og jeg fått det samme budskapet å gå med om denne underfulle frelser og hans frelse. Og nå står det jo her i starten at Jesus sier til dem, «Følg meg, så vil jeg gjøre dere til menneskefiskere.» Og det er jo det det handler om. Her står Jesus sikkert med Peter og snakker om «Følg meg», og kanskje han også spør «Elsker du meg, Peter?» Jeg vet ikke akkurat, det ser sånn ut, det han snakker om. Og så spør han også «Elsker du meg? Vil du være min vil du bringe ut dette gode, dette herlige bud om at det finnes en Gud som har gjort alt, som har gitt alt?» Jeg må jo bare få si det før jeg fortsetter, at det er jo veldig kjekt å se at det er noen barn som våger seg på disse kveldsmøtene også. Det synes jeg er veldig kjekt, så vi må nesten bare skryte av dere som er her og som sitter så fint og følger med. Og skulle det bli for innviklet, så får dere bare ta en liten tur ut i gangen eller et eller annet og få litt avkobling. Det går veldig godt an. Vi blir ikke forstyrret av det. Jeg leste av han Arild Edvardsen. Han var jo en stor evangelist og reiste jo rundt i hele verden. Og han hadde et syn i begynnelsen av sin misjonsgjerning. Og det var det at han så seg selv i et fly oppe i luften. Og han skjønte det at de var i kamp, i stor kamp. Og en luke ble åpnet i flyet, og så begynte de å bombardere jorden under seg. Og plutselig så legger han merke til det at det var ikke vanlige bomber, men det var litteratur, det var bøker, det var traktater som ble kastet ut som bomber imot jorden. Da skjønte han at det var åndelig kamp Gud ville fortelle han at han sto i. Og på ordre der så både barn og kvinner og menn, de kastet denne litteraturen ned imot jorden. Og hver gang noe traff jorden så ble det voldsom eksplosjon og det ble voldsom røyk. Og han skjønte det at denne litteraturen den hadde en voldsom påvirkningskraft, sprengkraft på menneskene som han kom i berøring med. Og da var det han forstod det at Gud kalte de til, og det gjelder fortsatt den dag i dag oss, til å evangelisere gjennom litteratur, gjennom traktater, bøker, som har stor makt på menneskene i dag som alltid. Og så forandret synet seg, og så han seg selv stå på bakken, og så kom der andre fly som det strømmet massevis av litteratur ut av. Og det var ikke god litteratur, men det var dårlig litteratur, nedbrytende litteratur, som også hadde en enorm innflytelse på menneskene.
Og så opplever han at Gud forteller han det, at den eneste veien til å nå alle disse menneskene som ikke kommer inn til oss på våre møter og gudstjenester, det var å aktivere enkeltpersoner til å evangelisere sine berøringspunkter, sine områder, sine nabolag, sine venner, arbeidsplasser og skoler. Dele ut traktater og lignende. Gå ifra dør til dør. Det er mange måter å gjøre det på. Fra person til person. Og det er fortsatt det som virker den dag i dag. Og det har vi jo bare sett denne uken her i Øygarden. At mennesker har blitt møtt av evangeliet gjennom noen som tok kontakt. Og det er sånn det fungerer. Jeg bare så her for en tid tilbake, så sto det om et søskenpar i dagen, som nylig var blitt frelst, og som gikk ut sammen på husbesøk. Det har jo jeg veldig kjennskap til. Jeg har jo gått mye på husbesøk. Og de hadde god erfaring og fikk mange gode samtaler med mennesker. Ganske nyfrelst søskenpar. Så det var flott å lese. Du tenker kanskje at det er ikke noe for deg. Og nå må vi finne den måten som fungerer best for oss. Men jeg må jo si at det bærer frukter når vi, håper å si, går ut med evangeliet, hvordan vi enn går ut med det. Vi har jo for eksempel Elisabeth her, da, som sitter her på bakerste benk. Hun er jo faktisk et direkte resultat av husbesøk, eller fra dør til dør evangelisering. For det var først bibelskolen som jeg hadde kommet med meg ute i Åsane. De var med der, en gjeng fra bymisjonslinjen, og så gikk vi på husbesøk i Åsane, fra dør til dør, på, håper å si, på mange tusen av hjem i Åsane. Og så var det først et par fra bibelskolen som var hjemme hos Elisabeth, og da traff først på moren til Elisabeth. Og så i andre omgang så var det Maj-Britt og meg som da tok neste besøket der. Og så var det mor til Elisabeth som da kom tilbake til Jesus. Og så endte det med at Elisabeth ble frelst, når vi da videre tok hun med på vekkelsesmøte. Og så har vi opplevd flere sånne gjennom husbesøk, fra dør til dør, som har blitt frelst. Spørsmålet er bare om noen er villig til å ta det offeret og gå ut på den ene eller den andre måten. Det virker. Det er kraft i evangeliet, i dag som før. Og så har Gud plassert deg akkurat der som du er i livet. Og tenk deg, du er den forbindelsen som Gud har med disse menneskene som er rundt deg. Der du bor, der du går. Du er på en måte en base for Gud. Du er et sånt springbrett for Gud ut til de menneskene der Gud har plassert deg. Han bor i deg. Han virker gjennom deg. Du er hans kropp. Vi er hans kropp til sammen. Hans lemmer. Og så omhandler det jo, det har omhandlet mer enn bare at mennesker skal få litt bedre livskvalitet. Da hadde ikke det, håper å si, det hadde vært viktig det også. Men dette omhandler jo hele evigheten, at mennesker skal få evig liv. Så hvis Inri skal få være en sånn sjelevinnende menighet, så trenger han ditt vitnesbyrd. Han trenger deg. Men så sier du kanskje det, ja, men jeg er ikke så flink til dette. Jeg har ikke frimodighet. Jeg har ikke det som skal til. Og det har jo mange av disse Guds menn og kvinner sagt, hvis du leser Bibelen og husker bibelhistorien, så har den ene etter den andre sagt akkurat at jeg er for ung, og jeg er for gammel, og jeg har vanskelig for å snakke, og håper å si, og jeg snakker for mye. Og det kan være så mange ting man kan unnskylde seg med. Og vi skal bare høre hva en av disse Guds menn sa når Gud kalte han. Og han heter Gideon. Og nå skal vi bare lese noen vers om Gideon. Har ikke jeg sendt deg, har vi da til overskrift over det avsnittet der. Herrens engel, altså dommerne 6:12-16. Herrens engel åpenbarte seg for ham og sa til ham, Herren er med deg, du djerve kjempe. Men Gideon sa til ham, hør på meg, Herre. Er Herren med oss?
Hvorfor har da alt dette rammet oss? Dette var altså midt i en svært mørk tid i Israels historie. Det lå fienden undertrykte de, og de hadde det veldig tungt. Og hvor er alle hans undergjerninger som våre fedre fortalte oss om? Når de sa, førte ikke Herren oss opp fra Egypt, men nå har Herren forlatt oss og overgitt oss i midianittenes hånd. Så han på en måte anklager Gud litt nå. Da vendte Herren seg til ham og sa, gå av sted så sterk som du er. Han kunne like gjerne sagt, så svak som du er, for det var jo det han følte seg. Gå av sted så svak som du føler deg. Så skal du frelse Israel av midianittenes hånd. Har ikke jeg sendt deg? Her har du misjonsbefalingen, en av misjonsbefalingene i Det gamle testamentet. Men han sa til ham, å Herre, hvordan skal jeg kunne frelse Israel? Min ett er jo den ringeste i Manasse. Altså, jeg har ikke det som skal til Gud, skjønner ikke du det? Jeg er jo i den ringeste ett. Jeg er den yngste i min fars hus. Gud, du må skjønne at du har spurt feil mann. Jeg har ikke det som skal til. Men Herren er tålmodig, takk og lov for det. Han har vært tålmodig med deg, og han har vært tålmodig med meg. Da sa Herren til ham, jeg vil være med deg. Og du skal slå midianittene ned til siste mann. Og nå skulle vi ha lest hele historien, men det kan ikke vi ta akkurat nå. Men det ble jo en... Gideon, han gjorde det på Guds måte. Han gjorde det som Gud ba han om. Og så ble det virkelig en stor seier. Det vil det alltid bli når vi gjør ting på Guds måte. Men så kan jo kanskje vi spørre, ja, men er menneskets situasjon så alvorlig at vi trenger å uroe mennesker stadig med disse spørsmålene? Vil ikke de finne ut av dette selv? Nei, hva sier Bibelen? I 2. Korinterbrev 4:4 så står det, denne verdens Gud har forblindet de vantros sinn, så de ikke ser lyset fra evangeliet om Kristi herlighet, han som er Guds bilde. Og så skal vi bare se på hvordan mennesket er beskrevet av Gud. Og det er et viktig avsnitt i Bibelen i Romerbrevet kapittel 3. Det er viktig hvis du har lyst til å være en evangelist og vinne mennesker for Jesus. Romerbrevet kapittel 3. Og her beskriver Gud hvorfor mennesket trenger frelse. For vi tenker det at ja, det kan jo ikke stå så dårlig til. Men nå skal vi høre hvordan Gud beskriver oss mennesker. Hvorfor vi trenger frelse. Det er ikke en rettferdig, ikke en eneste. Det er ikke en som er forstandig. Det er ikke en som søker Gud. Alle er veket av. Alle sammen er blitt udugelige. Det er ikke noen som gjør det gode. Ikke en eneste. Deres strupe er en åpnet grav. De bruker sin tunge til svik. Ormegift er under deres lepper. Deres munn er full av forbannelse og bitterhet. Raske er deres føtter til å utøse blod. Ødeleggelse og elendighet er det på deres veier. Fredsvei kjenner de ikke. Guds frykt er det ikke for deres øyne. Og så kan vi bare hoppe da til vers 23 i Romerbrevet der. Alle, for alle har syndet og står uten ære for Gud. Har ingen del i Guds herlighet. Det er på en måte attesten Gud gir oss mennesker. Så menneskene vil ikke et menneske som finner på å søke Gud selv. Det er ikke en rettferdig, ikke en eneste. Ikke en som søker Gud. Alle kommer på avveier. Tenk, det står ikke en som søker Gud. Og alle har syndet og er håpløst fortapt. Det er oss mennesker, håper å si et nøtteskall. Ikke en som søker Gud. Og derfor er det Gud vil at du og jeg, Gud sender deg og meg, som har fått opplevd at han har tatt våre byrder, han har gjort opp vår sak, han har betalt for oss, så vil han sende oss ut for å fortelle disse gode nyhetene. Vi som før har vært der i mørket, vi som har levd under disse syndens byrder, men er blitt fri. Det er oss han vil bruke til å nå
menneskene der ute. Du og jeg som er kommet inn i hans underfulle lys. Ikke det herlig å være i Guds underfulle lys? Ja, det er ikke alltid vi føler vi ser det, men vi er kommet inn i hans underfulle lys. Vi er blitt frelst, vi har fått evig liv, vi har fått framtid og håp, vi har fått en herlig himmel som venter på oss, og en ny himmel og en ny jord, hvor rettferdighet bor. Jesus, han sier jo også litt om bare ett vers her, hvordan alvorlig situasjonen til oss mennesker er. For fra hjertet kommer onde tanker. Mord, hor, utukt, tyveri, falsk vitnesbyrd og spott. Det er fra hjertet det kommer. Vi hører av og til at mennesker sier at mennesket er godt på bunn. Men Bibelen forteller akkurat det motsatte. At mennesket ikke er godt på bunn. Der er det kommet inn et sånt dødelig virus. Og derfor trenger alle mennesker å bli født på nytt. Og få et nytt hjerte. Og det er stort når vi får et nytt hjerte av Gud. Et hjerte som er blitt renset. Som Gud har flyttet inn i. Og det er det vi skal få lov å gå ut med, at det er en mulighet. Og så forteller Bibelen oss om altså at dette fullkomne skaperverket. Dette er sånn som jeg ofte bruker når vi er ute og snakker med verden der ute. Så jeg tenker jeg sier det sånn i dag, for at det kan kanskje være noen som kan oppleve det en hjelp til hvordan formidle evangeliet til mennesker der ute. Og jeg har opplevd det at når jeg har brukt akkurat disse denne måten å snakke på, så er det enkelte som har sagt at er det sånn det er? Er det sånn det fungerer? Det har jeg aldri forstått før. Guds fullkomneskap, alt var fullkomment i sin tid. Men så er det altså Gud blir lurt. Nei, ikke Gud, han blir aldri lurt. Men menneskene blir lurt av Guds fiende til å gjøre mot Guds vilje. Og så er det de åpner opp for fiendens ødeleggende virus, som kalles for synd. Og det viruset har forårsaket at verden har gått sin skjeve gang siden den gangen. Og har forårsaket det vi leste fra Romerbrevet kapittel 3, om at vi er fullstendig ødelagt av synd, hele menneskeheten. Og enden på det er død. Og hva er død? Jo, det er død betyr adskillelse. Vi blir adskilt. Når vi dør sånn her, så blir vi adskilt fra våre venner og vår familie. Men den videre adskillelse er at vi blir adskilt ifra Gud i all evighet. Det er resultatet av dette dødbringende viruset som kalles for synd. Men vet du hva? Du kan kalle det en syndens pandemi. Men Gud, og vi kjenner godt til pandemi nå i disse tider, nå er vi heldigvis kommet ut stort sett av denne pandemien. Da. Men da var det jo løsningen på denne pandemien. Det skulle jo være vaksin. Nå skal ikke jeg si om jeg er enig i det eller ikke, eller det er jo veldig mange tanker rundt dette. Men jeg synes det er en god illustrasjon, for det er akkurat sånn det fungerer. Menneskeheten, Guds skaperverk, det ble infisert altså av et ødeleggende virus som har gjort at dette har skjedd brutte relasjoner, hat og misunnelse og sjalusi, krig og ufred, kriminalitet og mord, løgn og svik og ødeleggelse og blodsutgytelse. Alt dette er et resultat av dette ødeleggende viruset. Og det fører til undergang for hele denne verden. Men Gud hadde en løsning klar. Han hadde ikke tenkt at djevelen skulle få gå av med seieren. Han hadde en vaksine klar, Jesus-vaksinen. Og det synes jeg er et vidunderlig bilde på dette her. Det blir så tydelig og klart. Jesu verk, Jesu død og oppstandelse. Det står Kristus i oss er håpet om herlighet. Så mennesker må få en injeksjon av Jesus-vaksin. Det fører en ut av dette ødeleggende viruset sin ødeleggende makt som til slutt fører menneskene i død og fortapelse. Så vår oppgave er å gå ut med Jesus-vaksinen i denne tid og sørge for at mennesker får injeksjon av denne vaksinen. Og Jesus han sier det, den som tror på meg skal leve.
om han enn dør. Den som tror på meg skal leve. Liv i overflod. Denne vaksinen, den gjør at du virkelig lever, og du får liv i overflod. Jeg synes det er vidunderlig. Og når vi har fått denne injeksjonen av Jesus-vaksin, så får vi et nytt hjerte samtidig. Så blir vi renset. Og så er det ikke vårt gamle, svikefulle hjerte, som Bibelen forteller, at vårt gamle hjerte det er svikefullt mer enn noe. Det er ikke lenger det gamle hjertet vårt som skal fortelle oss hva vi skal gjøre, hva som er rett og galt. Men nå er det det nye hjertet vårt, og Guds ord. Guds ord er nå en lykt for vår fot, og et lys på vår sti, så vi skal slippe å gå i det uvisse, og ikke vite hverken forskjell på høyre eller venstre eller ut og inn. Nå har vi retning gjennom Guds ord, som er levende og virksomt, og skarpere enn noe tveget sverd. Det var en som sa det slik, guard your heart, don't follow your heart. Jeg er ikke så flink å uttale engelsk, men jeg håper dere skjønte det. Altså, vokt ditt hjerte, ikke følg ditt hjerte. Vi har veldig masse av Disney-filmer og sangene der og alt sånt. Der går det jo på, sant? Du må følge hjertet ditt. Du må la det lede av hjertet ditt. Men vet du hva? Da går det skikkelig galt. Du må vokte ditt hjerte, for det er ødelagt av synden. Men du må la deg lede av ditt nye hjerte som Jesus bor i, og hans ord som er Guds ord. Så nå skal ikke vi lenger ha vår identitet i våre gamle følelser og tanker og lyster. Men nå skal vi ha vår identitet i Jesus Kristus og hans ord. Nå er det som gjelder for oss, det er det som Guds ord sier. Det Gud sier i sitt ord, det er det som gjelder for oss. Og det gjør jo alt så mye enklere. Dette bildet som dere ser her nå, jeg vet ikke om dere kjenner igjen disse karene, det viser jo hvor skikkelig galt det blir når Gud blir skjøvet ut av samfunnet. Både gjennom Hitler og Stalin og Putin og mennesker som ikke vil ha noe med Gud å gjøre. Da blir det mye blodsutgytelser, det ser vi jo veldig, gjennom disse karene her, og mye vondt. Så vi må sørge for at Gud kommer inn på banen. Jesus, han sier, hvis dere holder mine bud, blir dere i min kjærlighet. Og da er ikke det de 10 budene han snakker om. Men Jesus, ja, på samme måte som jeg har holdt min fars bud og blir i hans kjærlighet. Jesus, han var opptatt av å gjøre de tingene som faderen ba han om å gjøre. Og så levde han i faderens kjærlighet. Og så sier Jesus at nå skal vi gjøre det han sier. Og det første, håper jeg å si, et nytt bud han går, så var at vi skulle elske hverandre. Det er jo svært viktig. Og så kommer det store budet. Han sa til dem, gå ut i all verden og forkynn evangeliet for hele skapningen, for alle mennesker. Den som tror og blir døpt skal bli frelst, den som ikke tror skal bli fordømt. Misjonsbefalingen. Det er ikke en misjonsanbefaling, men det er en misjonsbefaling. Et bud ifra Jesus. Hvis vi er opptatt av å fullføre dette budet og arbeide for at dette skal skje, ja, da er vi midt i hans kjærlighet. Da omslutter han oss med sin kjærlighet på en helt spesiell måte, som han var omsluttet av sin fars kjærlighet. Og da er det bare så viktig at vi ber Gud om anledninger til å dele evangeliet. I matpausen, på jobben, i matpausen på jobben, eller på skolen, eller i nabolaget, eller hvor som helst mennesker du treffer på butikken, eller. Be Gud om å lede deg. Gi deg anledninger til å dele evangeliet. Ja, du vet, du kan dette, sier du, ja, men vi må bare stadig minne hverandre på dette. Framfor alle ting formaner jeg til at det blir gjort bønner. Jeg er så glad for det. Det er mye forbønn her i menigheten for arbeidet, for at det skal lykkes, for at evangeliet skal gå fram og mennesker skal bli frelst. Det er så viktig. Men vet du hva? Det er en setning som har satt seg fast i meg, som jeg har hørt mange ganger, og det minner Gud meg om. Stadig vekk. Snakk med Gud om menneskene før du snakker med menneskene om Gud.
Det er viktig. Og så be han lede deg. Så blir det stadig anledninger og muligheter. Her er et spørsmål som kanskje noen av dere lurer på. Som mange mennesker lurer på. Hvordan oppnå sann lykke og tilfredshet? Jesus sier til dem. Her kommer svaret fra Jesus. Min mat er å gjøre hans vilje som har sendt meg, og å fullføre hans gjerning. Når du er opptatt av å gjøre det som Gud vil at du skal gjøre, da opplevde Jesus det, at han ble mettet i sitt indre. Det var det som gjorde han tilfreds. Det var det som gjorde han mett på innsiden. Og på samme måte er det når vi er opptatt av å gjøre hans vilje, opptatt av å fullføre misjonsbefalingen, og så videre, så blir vi mettet i vårt indre. Den ultimate hensikten med livet er å kjenne Gud og gjøre han kjent, som er overskriften i dag. Kjenne Gud og gjøre han kjent. Og hvis dette er målet for ditt liv, så vil det føre til en indre mettelse og tilfredshet. Ja, det vil føre til sann lykke. Det denne verden er opptatt av, det å søke etter, som vi ser overalt, sex, penger, makt. Og hvis det blir fokusen i livet, da vil du aldri bli tilfreds. Du vil aldri bli mett. Jesus sa, ta opp ditt kors hver dag. Glem deg selv og dine egne interesser, står det i en oversettelse. Den som mister sitt liv, han skal finne det. Lever du i hensikten med livet ditt, i Guds hensikt med livet ditt, ja, da får du et rikt liv. Og det å være med spesielt, å fullføre misjonsbefalingen. Og denne her, denne sangen her har på en måte kommet til meg nå, mens jeg holdt på å tenke på det, hva jeg skulle snakke om i dag. Din rikssak, det var en sang vi sang mye før på bedehuset, nummer 705, tror jeg, i sangboken. Din rikssak, Jesus være skal, min største herlighet. Takk at jeg også fikk ditt kall, og skal få være med. Uverdig er jeg, Herre kjær, og stå som lem i rikets hær. Men du som gav meg vennenavn og tok meg ømt inn i din favn, vil gi meg makt og gå hvor du har sagt. Han vil gi makt til å gå hvor han har sagt. Takk og lov for det. Det var jo akkurat det han sa til Gideon. Og det var det Jesus sa til disiplene. Gå ut i all verden, og jeg skal være med dere alle dager inn til verdens ende. Kvalifikasjoner for å bli en sjelevinner. Det var en av disse store evangelistene som sa dette her. Han hadde sett sånne lange lister, så det var helt uoverkommelig. Altså det var uoppnåelig, sa han, å bli en sjelevinner hvis du skulle se på de listene. Men han hadde gjort den litt kortere da. Og her er noen av de punktene som han skrev. Du må kunne be. Og det var det å be at Gud må lede deg til mennesker. Du må ha den hellige ånds kraft i livet ditt. Så be om frimodighet og åndens fylde. Du må være flink til å pusse tennene og ha pastiller i lommen. Det sa han, det var veldig viktig. At ikke du skremte, kan du si, de du ville nå bort med ånden. Feil ånd. Så det, den frisk der, den har jeg alltid pleid å ha med meg. Den er fast i mitt i min ammunisjonslager, håper jeg å si. Det er frisk, og gjerne enkelte andre. Men det er veldig greit å ha med. Og så må du hurtig kunne finne fram til Romerbrevet kapittel 3. Så jeg anbefaler, studer Romerbrevet kapittel 3, sett deg godt inn i det. Og alltid ha traktater på innerlommen. Jeg har jo opplevd det der med å dele ut traktater, spesielt gjorde det jo veldig mye i Åsane. Og det er det å dele ut traktater, altså vårt oppdrag er jo å få ut budskapet, sant? Vi må få ut evangeliet for alt i verden, det er det vi må få ut, og ikke tenke det at ja, men er det noen som leser det, de bare hiver det, de bare river det. Hvis vi tenker sånn, så kan vi jo bare legge ned alt arbeid. Nei, vi skal få dele ut traktater. Vi skal få dele ut alt som kan være med å få mennesker å tenke på Jesus. Jeg har opplevd det at folk har ringt og
sene kvelder og bedt om en samtale fordi at de fikk en traktat. Enten i postkassen eller lå liggende utenfor døren, eller noen kom og ga en traktat til dem på døren. Og en kar, han skulle gi en traktat en gang. Er du på vei til himmelen, het den traktaten. Den delte jeg ut i mange eksemplarer i Åsa. Det er Maj-Britt og meg og flere andre som var med. Vi var en hel gjeng mange ganger. Og så skulle jeg gi en traktat. Jeg vil gjerne gi deg denne, sa jeg til han. Og så sa han, men denne har jo jeg fått før, sa han. Den har jeg hatt hengende på kjøkkentavlen min lenge. Jeg kan ikke huske om han sa flere år. Men han hadde hatt den hengende på tavlen sin og sa, jeg har lest den om igjen, og jeg har bedt den bønnen inni der mange, mange ganger. Det samme sa en kar til meg som jeg var i fengselet og delte ut traktater til folk der. En måned senere kom jeg tilbake igjen. Og da kommer en av disse karene bort og sa det at den traktaten som du delte ut her forrige gang, den har jeg lest mange ganger. For dagen. Og jeg har bedt den bønnen hver eneste kveld før jeg skulle legge meg. Jeg vet ikke hvordan det har gått med den mannen, men vårt oppdrag er først og fremst å få ut evangeliet om en som har tatt våre byrder, en som har betalt våre synder, slik at menneskene der ute kan få ta imot og bli fri. Hvordan det går, det vil vi kanskje få se en dag når vi kommer hjem. Hva skjer, en av disse store, Osvald J. Smith, når menigheten slutter å evangelisere, vil den forsteines. Når vi ikke lenger er opptatt av at vi må nå flere med evangeliet, ja, da forsteines menigheten. Kast ditt brød på vannet, for med tiden vil du finne det igjen. Altså, del ut evangeliet overalt. Vi vet ikke hva som kommer til å lykkes av det vi holder på med. Men vi har et sterkt løfte om at vi skal få se resultater. At det er spiredyktige saker. Så la oss ikke bli trett av å gjøre det gode. For vi skal høste i sin tid, så sant vi ikke gir opp. Og da er vi så glad når vi får se at det er noen som kommer her og blir frelst. Guds ord er levende og virkekraftig. Det jobber videre når vi har gått videre. Så jobber Guds ord videre. Her skulle vi tatt for oss og satt litt om dette, men det har ikke vi tid til i dag, men det skal vi ta for oss kanskje en annen gang. Kanskje du, hvis du har lyst til å skrive dette ned eller et eller annet, så kan du ta et bilde av det eller et eller annet. Men det er i alle fall noe som jeg synes det er veldig greit. Jeg anbefaler en som heter Ray Comfort. Kanskje du kjenner til han, The Way of the Master. Det ligger tusenvis av sånne YouTube-snutter inne på YouTube, der han viser og du får se han i aksjon når han praktiserer akkurat denne metoden her, og han har ledet så mange mennesker til Jesus. Så det er dette med å bruke de 10 bud, og så har du noen bibelvers her. Så det kan vi ta mer og se på en annen gang. Men når vi er opptatt av å gå ut med evangeliet, da er du med å hindre folk i å gå fortapt. Du er som en hinder. Du er med å stoppe mennesker opp, slik at de får tenke seg om, og kanskje de tar imot Jesus. Du er med å hindre folk i å gå fortapt. Dere skinner blant dem som lys i verden i det dere holder fram livets ord. Og nå skulle vi ha sett litt på dette her også, men det går, hvis vi hadde vært aktive på denne fronten her, hvis det var bare ett menneske som kjente Jesus og begynte å snakke om Jesus, og hvert menneske det mennesket snakket om med Jesus, snakket om Jesus til et nytt menneske hver dag, så hadde det gått altså bare 15 dager å nå 15 000 mennesker. Det hadde gått 25 dager å nå hele Norges befolkning på 5,5 millioner mennesker. Det er sånn at du nesten ikke kan tro det, men de som driver med statistikk eller med utregninger på denne måten, de sier at dette her er sant. 34 dager på å nå 7,5 milliarder mennesker, hele jordens befolkning. Så Gud han vil at vi skal nå hele verden på én generasjon. Gud vil ikke miste noen, for hvis ikke vi når
folkegrupper på en generasjon, så vil jo hele den folkegruppen gå fortapt. Gud vil nå hver eneste generasjon. Fordi han vil at alle mennesker skal få muligheten til å høre det eneste frelsende budskapet, ordet om korset. Og det har jeg lyst til å snakke litt mer om neste gang. Men det var jo nettopp det de første kristne gjorde. De evangeliserte store deler av den daværende kjente verden på én generasjon. På 2 år så var hele Jerusalem gjennomsyret av evangeliet. Hvordan gjorde de det? Jo, det var jo, de var samlet hver dag i tempelet, og så gikk de fra hus til hus, står det i en oversettelse. De gikk fra hus til hus. De gikk fra person til person og snakket om Jesus. Det var han de snakket om hele tiden. Det var han som lå på deres hjerte. Og dette ble etterfulgt av menighetene i Lille Asia. Der gikk det også 2 år, så var hele Lille Asia evangelisert. Paulus hadde sånne møter der, og det skjedde litt under, og folk samlet seg, og så flyttet han inn i Tyrannus-skolen og underviste, og så reiste folk som ble berørt av dette rundt omkring i Lille Asia og delte evangeliet. Så 2 år så ble hele dette området som i dag heter Tyrkia evangelisert. Så det er ingenting som er umulig når man brenner for saken. Og måtte Gud virkelig sette fyr i oss fullstendig for evangeliets sak. Og nå skal vi gå inn for landing. Vi bare minner om det som Gud her. Herren sa til Gideon, gå av sted så sterk som du er. Og det sier Herren til deg i dag og til meg. Har jeg ikke jeg sendt deg? Og så kommer vi fortsatt med innvendingene. Hvordan skal jeg kunne bidra her? Jeg er jo så ynkelig. Da sa Herren til ham, jeg vil være med deg. Og det er det som gjør alt, det er det som forandrer hele saken. Jeg vil være med deg. Da spiller ikke det noe om hvor dyktig og flink og sterk og stor du er. For da er det han som skal gjøre det. Vi skal få lene oss til han. Da skal vi gå mot avslutning her. Spørsmålet er bare om du og jeg vil gå. Om du og jeg vil være med. Nå vet jeg at det er mange her som er ivrige og brennende, men jeg sier dette til oss alle. Har Jesus fått hele hjertet ditt og mitt? Og om du skulle være her i dag, som ikke vet med deg selv om du er frelst, om du er født på ny, du har kanskje aldri bekjent troen på Jesus, du har aldri omvendt deg ifra din synd, da er bare min oppfordring til deg, ta ikke sjansen på å leve sånn lenger. Vi vet ingenting om i morgen. Vi vet bare om i dag. Og kanskje er du her som tenker det at det er et stort oppdrag. Jeg ønsker å være med, men jeg kjenner jo på min egen skrøpelighet og svakhet. Jeg oppfordrer deg til å komme her og det Sølvia har invitert fram til forbønn. Kom fram her. La noen få be for deg om åndens kraft og fylde og alt som trengs til oppdraget videre. Bli salvet og bedt for til tjeneste. Så vil noen være med her av eldstebrødre og bønnedamer og være med og be her fremme nå etterpå. Og så er vi med på det siste innspurten av det å nå ut med evangeliet, oppdraget som Gud har gitt oss. Snart så kommer Jesus igjen. Og så nå må vi bruke tiden riktig. Den tiden, den lille tiden som er igjen før han kommer. Jeg tror at tiden er kort.